Nå, i løpet av de siste 6 månedene så har vi vært igjennom et kompetansehevingsprogram innen cybersecurity. Det har bestått av kurs, webinarer, workshops, praktiske øvelser og mentorprogram. Virksomhetene har i løpet av disse månedene fått et bevisst forhold til sine viktigste operative elementer. De har utarbeidet en risikorapport, jobbet med beredskapsplanen sin, fått syretestet den på NTNU sin cyberrange og generelt fått hevet kompetansenivået sitt innen digital sikkerhet. Det har vært et samarbeid mellom akademia, det offentlige, det private, startup, organisasjoner og klynger. Tilsammen har det vært 28 aktører med i programmet, og over 70 mennesker har jobbet for å heve sikkerhetsnivået til den norske matindustrien. Enten som deltaker eller som samarbeidsaktør. Sammen har vi skapt en trygg ramme hvor vi har delt og lært av hverandre på tvers, og sammen har vi oppnådd en høyere grad av cyberresiliens. Vi har blitt tatt imot med åpne armer av cybermiljøet i Norge og samlet oss rundt ett felles mål, å sikre fremtidens matproduksjon og matsikkerhet. Vi er utrolig stolte over det vi har fått til sammen. Vi hadde noe medietrening i forbindelse med programmet her når vi var på workshopen på NTNU på Gjøvik. Og utgangspunktet kanskje ikke det vi trodde var det mest sentrale ved opplegget, men kanskje noe av det vi fikk bruk for først. Det ble flom, sånn at Gjøvik-anlegget vårt fikk litt fokus. Og vi har jo noen merkevarer som produseres der, og derfor så begynte det å koke litt på telefonen da. Da var det litt mediehenvendelser. Så fra cyberfokus og masse godt utbytte der, så var det nesten, kall det medietreninga da, som vi var litt innom i en workshop, som var kanskje det vi fikk brukt først. Konkret om programmet som vi har vært gjennom nå, så vil jeg si at det har vært utrolig lærerikt, og det har vært veldig målrettet inn mot akkurat den tematikken cybersecurity. Vi har hatt det programmet her som en veldig viktig læringsarena for oss. Vi har klart å identifisere mye bedre etter det programmet her, hvor vi har hatt utfordringer på risikosiden, og hvor vi må tette gapene. Så for oss har det vært god læring. Det har vært verdifullt å samarbeide og bli godt kjent med andre innenfor matsikkerhetssektoren. Når det gjelder litt det samfunnsperspektivet og det samfunnsansvaret vi opplever rundt dette, så er det jo noe i seg selv å ta cybersikkerheten på alvor. Og jeg mener at gjennom å sette av tid til læring, sånn som vi har gjort, så har vi fått opp mye bedre beredskapsplaner, og jeg tenker at vi bygger opp under det samfunnsansvaret vi har innenfor matsektoren med å trygge matberedskapen og matsikkerheten. Altså, dette programmet har vært en viktig bevisstgjøring for oss og vår bedrift. Kanskje det første biten er planmessigheten. Hvor viktig det er å ha gode beredskapsplaner og ha kontinuerlig mitigerende aksjoner. Så vil jeg trekke fram det som går på krisehåndtering. Altså den intensiteten, strukturen, rammeverket som skal brukes når krisen virkelig skjer. Dette at sikkerhet er noe som angår alle ansatte, og som man må jobbe med hele tiden, hvor vi alle er en del av sikkerhetsteamet i selskapet. Og den siste delen er nok en del på det som går på partnerskap, altså nettverket rundt, hvor viktig det er at vi jobber med sikkerhet, også med aktørene i næringen og i økosystemet vårt. Jeg synes programmet har vært veldig bra. Det er en stor elefant å spise alene, så det å få delt opp og få litt innspill og gode diskusjoner, det har i hvert fall gjort at vi føler oss tryggere på jobben som vi skal gjøre videre. Så har jeg lyst helt til slutt å gi litt ekstra kredd til Anja, som har vært koordinator og pådriver dette programmet. Hun har vært helt fantastisk og en stor inspirator. Jeg synes dette programmet har vært veldig, veldig bra. Veldig godt regissert. Det har vært virkelig noen time well spent. Dette har vært et pilotprosjekt, og nå er tiden inne for å reflektere, analysere og evaluere. Og basert på det, finne retningen videre. Men jeg håper og tror dette bare er starten på en lengre reise for den norske matindustrien. Kunnskap er en ressurs som blir mer verdifull når den deles, og vi har gjennom dette programmet jobbet tverrsektorielt, tverrorganisatorisk og tverrdivisjonelt. Og det tror jeg blir viktigere nå fremover. Vi ser et behov i bransjen og ønsker å være en viktig bidragsyter til at EU og regjeringen når sine mål og ambisjoner rundt digital sikkerhet.